Ja. Og gjennomsnitt, da må dere summere og dele til slutt. Antall seire. Ja, for du bare spør om det ene er større enn det andre, sant? Om de er mer mål hjemme enn mål borte. Men den der, at skal lage en sum. Så tar jeg navnet på et lag som parameter, og som regner ut antall seire, antall uavgjort, antall tap og antall mål hjemme og borte for dette laget. Ok. Du lager en sub, og laget er in-parameter. Altså du har en by-val-lag, S-string. Og så blir det litt av det samme som i sted. For nå sier du problemet her. Ja. Hva er det som er problemet? Jo, vi har en fil her. Så står det MFK, sant? Vi fikk fire hjemme, og Brann fikk to borte. Og vi skal ta inn et navn, MFK. Ok, MFK. Molde fotballklubb, hva det stod der. De fikk to mot Lillestrøm. De fikk, nei. Brann. En MFK 2, for eksempel. Problemet her er at MFK opptrer av og til hjemme, og av og til borte. Så det er ditt problem, sant? Fordi at når du skal telle antall mål, antall seire, og her er jo MFK seiret, og de er også seiret her, men her er de seiret som bortlag, og her er de seiret som hjemmelag. En måte, en veldig enkel måte å gjøre det på, det er å først plukke ut sitt lag i MFK, da, MFK som hjemmelag. Og så går du gjennom det hele, og så sier du vel, hvis mål hjemme er større enn mål borte, så er MFK seiret. Og så gjør du det samme en gang til, men da plukker du ut MFK som bortelag. Og da spør du om borte, så du har to koder nedover, altså. Det går ikke an å sette if CMB-valg er like hjemmelag og bortelag. Det går fint an. Det er andre måten å gjøre det på. Det er å si her, altså du sier da select stjerne from hva det heter, kampa where hjemmelag er lik, og så har du inn det laget som du har som parameter. Du kaller denne suben altså med lag by val lag s-string. Det er inngående parameter. Så du plukker ut. Det er hvis hjemmelaget lik MFK for eksempel. Eller, sier du, bortelag er lik lag. Så du plukker ut enten om MFK er hjemmelag eller bortelag. Da tar du alt i one go. Og da må du sjekke nedi her, vid standard set for eksempel, if hjemmelag er lik lag. Den. Og da håndterer du det som at MFK er hjemmelaget, sant? Og hvis hjemmelaget har mer mål enn bortelaget, så har MFK vunnet. Else. Og så da tar du at du vet jo da at her var MFK hjemmelaget, her må MFK være bortelaget. Det går ikke an å sette år bortelag der, da. Nei, her. Problemet er at hvis det gjelder å telle mål, så må du vite om MFK er hjemmelag eller bortelag.
For hvis du har den her, så plukker du ut både den og den. Sånn? For her er MFK hjemmelag, eller her er MFK bortelag. Men når du skal telle mål, så kan ikke du telle det målet som om det var MFK som har skåret det, for det har Brann skåret. Så derfor må du her skille mellom at MFK var hjemmelag, eller at MFK var bortelag. Det er den enkleste måten å gjøre det på. Så du må ha en sånn if-setning der, for du må vite om MFK var hjemme eller borte. Du må skille den fra den. For her er dette MFK sine mål, men her er dette MFK sine mål. Så du må summere litt avhengig av om MFK var hjemmelaget eller bortelaget. Eller så kan du gjøre det her i to select-setninger, der du først går gjennom og ser på MFK som hjemmelag, og så tar en helt ny loop, der du ser på MFK som bortelag. Så det er to måter å gjøre det på. Er det her greit? Er det... Ja. Greit. Da kan vi egentlig gå over til å snakke om det vi egentlig skal snakke om i dag. Da. Men vi kan ta det her i morgen tidlig også. Nesten fristende å snakke. Ok, vi har kommet helt hit. Vi skal se på et lite eksempel her. Hvordan vi kan lage en personlig assistent. Vi skal se litt på det forsøk som har vært gjort gjennom tidene på å lage det. Som vi alle vet, så kan du gjøre mye med en vanlig telefon. Du kan vise flyavganger, hente frem kart, få instruksjoner om hvor vi skal gå. Du kan gjøre nesten hva som helst. Men et problem er at tjenestene krever mye inn data. Og det tar tid å jobbe med telefonen. Jeg ser i Norge nå, så har de mye mindre salg på internett over telefon enn de har over PC. I utlandet er det mer salg på telefon. Jeg tror at grunnen er at, det er litt, at vi har litt kompleks sånn bank-ID og sånne ting, litt kompleks på mobil. Men det andre hovedgrunnen er at i Norge har vi både PC og telefon, mens i andre land har de kanskje bare telefon. Og da merker jeg også selv at det er enklere å bruke PC-en med stor skjerm til å foreta bestilling på, enn å sitte og knøbble med en lille telefon. Sånn, det er enklere å se bilder av varer, få oversikt av varer, sånn, du skal se oversikt og spesifikasjoner. Så telefonen er ikke helt god når det gjelder mye input. Og det vi skal snakke om her da, er om det er muligheter da, til å forenkle. Og her har vi et eksempel, ikke nødvendigvis en Rolex, men en klokke, den gir oss data uten input. Du gjør sånn, og så ser du hva klokken er. Så det her er egentlig en input-fri device. Ingen tastetrykk for å få vite tiden, men den kan bare vise tiden. Så den har jo en begrensning. For å ta et annet eksempel. Dette her er Radisson-hotellet på Gardermoen. Og de har, hva er det, 7 etasjer, og så har de en hel høy med heiser, 6 heiser. Og jeg liker det hotellet. Hvorfor det? Jo, fordi at du slipper som oftest å trykke på knappen for å finne en heis. For de har lagt inn algoritmer som sier at når en heis er ledig, så går han til den etasjen som mangler heis, og så åpner han døren og lyset står på. Så når du kommer ut fra rommet ditt og skal ta heisen ned og bærer på to tunge kofferter, så går du bare rett inn i heisen. Du trenger ikke trykke på knappen. For heisen er forstått at det er ingen heis i 4. etasje, altså drar til 4. etasje og står klar, tilfelle noen kommer der. Nå er jo de så heldige på det hotellet der, at de har like mange heiser som etasje, eller omtrent like mange. Men du kan fikse det der selv om det er færre heiser. For eksempel tenkte jeg at når resepsjonisten gir deg nøkkelen, sier her nøkkel, og denne nøkkelen går til et rom oppe i etasjene, så kan jo hun samtidig trykke på knappen, heat-knappen for heisen, så heisen går ned der borte. Så kan hun si, du finner heisen der borte, det står en ledig heis der. Eller tilsvarende, når du er oppe på rommet ditt og drar med deg nøkkelen på vei ut i 4. etasje, så vil det øyeblikk du tar ut nøkkelen, så blir det her registrert, og så går det en heis
til 4. etasje. Regner med at når du kommer bort dit om 20 sekunder, så står det en heis der. Selvfølgelig, hvis det er kø på heisene, så vil ikke dette virke. Men når det ikke er kø, og som ofte er det ikke kø, så vil du alltid finne en heis i den etasjen du kommer til. Så igjen er det, hvorfor vente på at brukeren skal gi input? Vi vet jo at han skal opp i etasjen eller ned, så vi kan like godt sende en heis til den etasjen på forhånd. Og det koster jo ingenting. Det betyr bare at du har litt mer avansert heisalgoritme, og så blir det enklere for folk. Her et annet eksempel. Vi er på et møte. Møtet drar ut. Vi ser at vi når ikke fly hjem, så vi bestiller klokken 5. Vi må ha et senere fly. Hva gjør du vel? Du kan si at jeg må ut og fikse flybestillingen min, så kan du forlate møtet, starte opp PC-en, åpne en internettforbindelse, gå inn på nettsiden til SAS, finne referansenummer for billetten og taste inn det her, endre til senere fly, trykke bekreft, logge ut. Det tar 5-10 minutter. Eller du sender en SMS til SAS, der du sier senere fly. Mitt poeng er at dette er nok. SAS får en SMS fra din telefon. SAS sitt system kobler din telefon opp til deg som kunde. Og så sjekker de, ok, nå vet jeg hvem det er som skal reise, og så ser de i billettbestillingssystemet sitt at jeg har en billett klokken 5. Fra Oslo til Molde. Og så regner de med at jeg fortsatt skal til Molde, men jeg skal senere. Ok, det går fly 2040, og det er det eneste SAS-flyet som går om kveld. Altså bukker de meg om til 2040, sender en SMS tilbake igjen, og sier du bukket om til 2040. Hvis det går fly klokken 10 år, eller 10:30, noe sånt, som du av og til gjør, så bukker de meg om til 2040, automatisk, men så sier de, vi har bukket om til 2040. Hvis du heller vil ha det flyet som går 22:30, så skriv 22:30 eller send en reply på denne meldingen. Men ellers er du booket på det ene. Så du kan egentlig sitte i møte og så ordne med flyet ditt med hjelp av en enkel SMS. Det er poenget. For all annen informasjon har vi i konteksten rundt datasystemene. Dette har jo vært utgangspunkt for sånne automatiske assistenter. For det er klart at Telenor-direktøren og Statoil-direktøren har personlige assistenter som holder orden på sånne flybilletter og ting for oss. Og når personlige assistenten ser at «Oi, møtet drar ut», så ordner den personlige assistenten med å endre flybilletten. Men vi har ikke råd til det, så vi må klare oss med automatiske systemer. Og da har du tre ideer i markedet. Det egentlig er en idé fra Apple, en reklamefilm fra Apple. Den er ikke basert på virkeligheten. Den er bare laget for en sånn fremtidsvisjon, men den var såpass, den var såpass langt fra det Apple hadde, at de måtte trekke den tilbake. Og den er fortet sånn at du ikke kan bruke det som en reklamefilm i dag. Så har du Microsoft sin Office Assistant, og Apple Siri er vel den siste av de her. Denne var altså laget i 1987 av Apple, basert på en idé av deres sjef, for å vise en fremtidsvisjon, men måtte tas tilbake da de fikk kritikk for falsk markedsføring. For det videoen lå for langt fra virkeligheten. Og er som sagt like urealistisk i dag. Og den ligger her. Og da må vi kanskje ha noe lyd. Dårlig oppløsning, men det er jo fra 1987, da. Det er noe sånn. Robert Jordan, a second semester junior, requesting a second extension on his term paper. And your mother reminding you about your father's surprise birthday party next Sunday. Today, you have a faculty lunch at 12 o'clock. You need to take Kathy to the airport by 2. You have a lecture at 4:15 on deforestation in the Amazon rainforest. Right. Would we see any lecture notes from last semester?
No, that's not enough. I need to review more recent literature. Pull up all the new articles I haven't read yet. Journal articles only? Mm-hmm, fine. Your friend Jill Gilbert has published an article about deforestation in the Amazon and its effects on rainfall in the sub-Sahara. It also covers drought's effect on food production in Africa and increasing imports of food. Contact Jill. I'm sorry, she's not available right now. I left a message that you had called. Okay. Let's see. There's an article about 5 years ago, Dr. Flemson or something. He really disagreed with the direction of Jill's research. John Fleming of Uppsala University. He published in the Journal of Earth Science of July 20 of 2006. That's it. He was challenging Jill's projection of the amount of carbon dioxide being released to the atmosphere through deforestation. I'd like to recheck his figures. Here's the rate of deforestation he predicted. Mm-hmm. And what happened? He was really off. Give me the university research network. Show only universities with geography nodes. Show Brazil. Copy the last 30 years at this location at 1 month intervals. Excuse me. Jill Gilbert is calling back. Great. Put it through. Hi, Mike. What's up? Jill, thanks for getting back to me. Well, I guess that new grant of yours hasn't dampened your literary ability. Rumor has it that you just put out the definitive article on deforestation. Aha. Is this one of your typical last-minute panic for lecture material? No, that's not until, 4:15. It's about the effects that reducing the size of Amazon rainforests can have outside of Brazil. I was wondering, it's not really necessary, but, yes? It would be great if you were available to make a few comments. Nothing formal. After my talk, you would come up on a big screen, discuss your article, and then answer some questions from the class. And bail you out again? Well, I think I could squeeze that in. You know, I have a simulation that shows the spread of the Sahara over the last 20 years. Here, let me show you. Nice. Very nice. I've got some maps of the Amazon area during the same time. Let's put these together. I'd like to have a copy of that for myself. What happens if we bring down the logging rate to 100,000 acres per year? Interesting. I can definitely use this. Thanks for your time, Jill. I really appreciate it. No problem. The next time I'm in Berkeley, you're buying the dinner. Dinner, right. Yeah, 4:15. While you were busy, your mother called again to remind you to pick up the birthday cake. Fine. Print this article before I go. Now printing. Okay, I'm going to lunch now. If that is all, so I'll be there at 2:00. Also, find out if I can set up a meeting tomorrow morning with, Robert. Enjoy your lunch. Hello, Professor Bradford is away at the moment. Would you like to leave a message? Michael, this is your mother. I know that you're there. I'm just calling to remind you. Ja, nei, denne her, det er jo ikke akkurat Apple, hverken i 1987 eller i dag. De har jo selvfølgelig stemmegjenkjenning, som vi hadde i 1987 i en sånn tidlig versjon, og som vi fortsatt har i en tidlig versjon. Altså, det er bedre i dag enn det var i 1987, men det er fortsatt ikke så veldig bra. Men det som selvfølgelig er helt urealistisk, det er at han, Jøken her, han oppfatter hva han sier, altså meningen med det, professoren her sier,
Og det selvfølgelig er veldig langt fra dagens virkelighet, i hvert fall også langt fra det vi kan si blir morgendagens virkelighet. Og så i tillegg så viste det seg at sånn ørkenspredning i Sahara, det visste ingenting med sånn regnskogaktivitet i Brasil å gjøre. Det viser seg at Sahara spredde seg, og så trakk han seg tilbake, og det har han visst gjort i alle år, fra tidenes morgen. Så det har jo historikerne funnet ut, at det har vært perioder der Sahara har spredd, og perioder det har noe med vinder og andre ting å gjøre. Men selvfølgelig ville det vært fantastisk å ha hatt en sånn assistent som kunne hjelpe det med ganske mange ting. Men den her er altså helt urealistisk. Så har vi Office Assistant fra Microsoft, som kom i 1998. Skulle liksom hjelpe oss å bruke Office da. Så so it looks like you are writing a letter. Would you like help? Get help with writing the letter. Just type the letter without help. Og uansett hva du sier, så fikk du ikke noe hjelp. Altså, det var jo bare pissprat. Og du forsøkte å slå han av, men han kom tilbake likevel. Så da kom det en sånn ganske flott applikasjon, som var ganske super. Du fikk et sånt kikkersikte med trådkors, så kunne du peke på han gjøken der, så kunne du skyte han. Og da skulle han bli deletet da. Det var en måte å gjøre det på. En annen måte var å finne en fil, og så slette fil, og eneste måten blir kvittet. Og det her blir kalt one of the worst software design blunders in the annals of computing. Det var ingen som satt pris på denne her. Alle hatet den. Og det gikk mange år før Microsoft klarte å fjerne denne der ideen. Det var en veldig dårlig idé. Det er litt av samme ideen når du forsøker å finne inn. Du har problemer i Word eller Excel, eller Access for en slags skyld, og så ber du om en hjelpetekst. Og så får du en sånn pisspratehjelp, som kunne vært kanskje hjelp til de som nettopp hadde satt i gang systemet, men en null verd for alle andre. Sant? Og det her går bare som pisspratehjelp. Sometimes I just pop up for no particular reason. Det var en av de her. Jeg lagde denne her. It looks like you are writing a love letter. Do you want me to add recipients from your contact list? Det var nesten sånn. Altså helt uten mål og mening. Så har vi Apple Siri, og i denne reklamefilmen så prater han med telefonen sin og gir beskjed og meldinger og sånt. Fortell kona mi at jeg kommer senere hjem til middag og sånne ting. Og det har vel egentlig ikke fungert som Apple håper på. Problemet med stemmegjenkjenning er at med små avvik så klarer han ikke gjenkjenne det du sier. Et annet problem med stemmegjenkjenning er at fordi at det er upålitelig, så må du alltid bekrefte det du har sagt, og da kan det bli en ganske lang prosess, og det er kanskje enklere å stoppe og løpe og så sende en SMS med telefonen. Eller ha standard SMS-er som du kan sende. Jeg vet ikke om mange som... Har dere brukt den her på iPhone? Nei, jeg har ikke hørt noen som har brukt det. Jeg har hørt om mange som klager på at den ikke virker. Men det er et av mange forsøk på sånn stemmegjenkjenningssystemer. Det virker bedre på engelsk enn på norsk, og best med innført. I Norge har vi problem, det er to problem for å få god stemmegjenkjenning på norsk. Det ene er at vi slår ord sammen. Mens engelsk har ett og ett ord, så slår vi sammen ord. Sant? Sykehus, ambulansetjeneste, sant? Vi smekker det ihop. Det gjør at det blir verre for stemmegjenkjenningssystemet. Et annet problem er at vi er et lite land med 5 millioner mennesker, og det er ikke så mye penger i å lage gode språkgjenkjenningssystem. Men min erfaring også med de som du har på engelsk er at de virker bare så som så. Ja, det er sant, dialekter er et annet problem. Større forskjell dialekter enn det du har i andre land. Selv om andre land er dialekter også. Så veldig mange, sånn som McDonald's, har forsøkt seg på det der at når du har sånn drive-in-restaurant, så sier du hva du skal ha. Og da forsøkte vi med automatisk, ikke sjans i havet, vet du, for det, der også er det dialektforskjeller. Og så er det støy i bakgrunnen, sånn at mennesket er flinkere til å filtrere ut denne maskinen. Og så forsøkte vi med sånn call center i India. Sant? Altså du trykte på knappen utenfor McDonald's, men den, du snakket da med en person i India som tastet inn det du ville ha, og så gikk den meldingen da til McDonald's-restaurantet. Det fungerte heller ikke. Fordi i India forstod heller ikke folk med dialekt. Så de endte opp med at du måtte ha den gamle metoden. Et annet problem med stemmegjenkjenning er at lydrommet kan være opptatt.
De bruker jo lydrommet til, altså, jeg kan taste her og snakke til dere uten at det er misforståelser. For lydrommet, det er menneske til menneske, og inntastingen, det er menneske til maskin. Så det går helt fint. Men skulle vi også bruke lydrommet til kommandoer til maskinen, så vil det fort bli forvirring. Og så dette her med, som jeg sa, med bekreftelse. Siden du aldri er helt sikker på om du forstod menneskerett, så må du ha bekreftelse, og da kunne det hende at du likevel kunne bruke tastatur i første omgang. Jeg sier at det er spennende å se om appen, men jeg tror at svaret er at dette her blir nok en applikasjon som egentlig ikke virker. Den ligger på telefonen, men som folk ikke bruker. Og det er en ting jeg har lært, og det gjelder enten du lager helt enkle applikasjoner eller avanserte applikasjoner, de må virke 100%. Applikasjoner som virker bare på høyvann eller når månen er i riktig fase eller når vinden blåser fra vest, det er ikke interessant. De må virke alltid, 100%. Jeg hadde sånn stemmegjenkjenning i bilen. Jeg monterte til min egen mikrofon og høytaler i bilen, så kunne jeg si ring noen. Det var jo så mye frem og tilbake for å få ringt riktig person. Sånn, ring Andersen, så sier han, mener du Nilsen? Nei, jeg mener Andersen. Åja, vi skal ringe til Pedersen, sier han. Sånn, du holder på sånn, og da blir det irriterende. Da er det nesten like greit å stoppe opp telefonen og så trykke på den du vil ringe med. Altså. Ja, som jeg sier, vi kan slå fast at Siri ikke har vært noen suksess. Men, vi mener at vi kan lage noe bedre her da. Vi har alle bakgrunnsdata. E-poster, sms'er, kontaktlister, avtaler, nettbruk, fly- og hotellbestillinger. Så gitt at du kan ta tak i alt det her som en person har gjort. Problemet er selvfølgelig å få det i et ens format, men det er i hvert fall ikke diffuse data, det er eksakte data. GPS-posisjon, utrolig viktig. Litt bakgrunnsinformasjon, hvor du bor, hvor du jobber, bussen du pleier å ta til jobben, og i verste fall inndata, så kan vi forstå hva du er ute etter. Google Plus har litt av de ideene her. Heldigvis så skrev vi vår artikkel før Google Plus kom, men litt av ideene skal snakke litt om. Så vi har definert noe som heter I Feel Lucky Display. Vi har Google har sånn I Feel Lucky, så du kan søke, og håper du finner frem i vårt ett søkeord. Men ideen er en maskins, et program som jobber i bakgrunnen, og presentere på skjermen det vi tror vi er ute etter, så er det vi forsøker å lage inputfritt brukergrensesnitt. Men du kan selvfølgelig til deg da gi input. Vi skal ta noen eksempler. Jeg er på vei til flyplassen. Klokken er 15.20, og jeg skal nå flyes 15.35. Det er omtrent standard. Jeg pleier å være ute sånn noen 10 minutter i forveien. Og da ser jeg, hvis telefonen vet at du har inne en flybestilling, de ser at du er på vei til flyplassen, det er ikke så vanskelig å slå opp det siste de har med avgangstid for det flyet. Så de bruker kontekstinformasjon. Så de vet at jeg skal ta flyet på 15.35. De vet at klokken nå er 15.20. De vet at jeg har en bestilling på det flyet. Bare det kan du gå ut fra at jeg er på vei til flyplassen, helst. Men de ser også fra GPS-posisjonen at de er på vei til flyplassen. Da finner de frem til siste avgangstid fra Avinor og smekker det opp på skjermen. På vei til busstoppet, altså hvis jeg trasker bort til det busstoppet du pleier å ta bussen hjem, så ser han, aha, han er like nærheten av busstoppet, og så kan han da slå opp og finne ut når bussen går. Det er selvfølgelig, det forutsetter at bussen, noen vet hvor bussen er henne, og du har en oppdatert bussrute. Men det kan jeg vite om de er på vei til busstoppet. Hvis jeg da går forbi busstoppet og ikke stopper opp, så tenker han, oi, han skal ikke ta bussen likevel, og da kan han ta vekk den skjermen. På vei til butikken, nå er jeg nærmere med Rema, hvis jeg pleier å handle på Rema, så kan jeg hive opp handlisten min. Så når jeg går inn på Rema, så står handlisten øverst på telefonen på skjermbildet. Det er ikke så vanskelig, for da bruker du lokasjon. Du vet at dette er dagligvarutrykken, nå er hva i nærheten av dagligvarutrykken, dette er handlisten han la inn tidligere i dag, nå viser vi handlisten. Og selvfølgelig, her også, for eksempel, hvis jeg må huske å kjøpe batterier, for de kjøper jeg på Clas Ohlson, så kan jeg skrive batterier inn her, og så neste gang jeg er i nærheten av Clas Ohlson,
så kan det komme opp batterier. Eller hvis jeg leser i avisen om en veldig god restaurant i Madrid, så kan jeg legge inn opplysning om den restauranten på mobilen. Og så neste gang i Madrid, så kommer det opp god restaurant, se her. Selv om det er et år senere. Så lokasjon kan du gjøre veldig mye med. Hvis vi er inndata, så er det også avhengig av kontekst. Hvis jeg er i Molde og taster hotell, da kan det bety to ting. Enten at de ønsker å foreta en bestilling, eller endre bestilling, eller se på en bestilling. Hvis jeg har bestillinger inne, så kan man vise deg de, og så nederst kan det stå ny bestilling. Hvis du er i Roma, altså vekker hjemmefra og skriver hotell, hvis du har en bestilling og du skriver hotell, vel, det er bare en fornuftig forklaring på det, det at du vil vite hvor det hotellet er henne. Og hvis du da er på flyplassen, så sier du for eksempel, ta tog inn til Termini, og så tar du taxi derfra. Hvis du er like nær til hotellet, så hotellet, kan du så gå opp til hotellet. Og har du leiebilbestilling, så vil han fortelle deg du har leiebil på Hertz, hvor du finner leiebilen. Når du har funnet leiebilen, så vil han gi deg kjøreanvisninger til hotellet. Hvis du er i Roma og ikke har noen bestilling, da vil det være først å bestille, og så å finne frem. Så ut fra dine bakgrunnsdata så kan telefonen oppfatte en sånn inntasting på riktig måte. Så sammenhengene kan avgjøre mye. Du slipper å gi alle data. Og dette er selvfølgelig fullt mulig å realisere, men problemet er selvfølgelig at du må ha disse bakgrunnsdataene. I dag har vi en nytt med smarttelefoner. Vi har lyst kanskje noen av oss å bruke tid på å utforske den. Men etter hvert så blir det her også en sånn commodity som alt annet utstyr, altså en standardting, og da blir enkelhet viktig. Og det er som sagt, Baksås i Telenor, eller direktøren for Statoil kan ha en personlig assistent, så kan ikke vi ha det, men vi kan få en automatisk personlig assistent. Og det er den vi har, alle bakgrunnsdata, og vår klokkeslette, det er greit, og lokasjonen, og da kan det gi masse tips. Ja, så jeg har Microsoft har en sånn fremtidsvisjon her. Ikke om den er så veldig interessant å se på, men jeg kan kjøre litt av den. Det du her ser er at de overlegger informasjon. Hun har sånne Google-glaser når hun ligger ned briller. Og så får hun da lagt opp på informasjon på virkeligheten. Igjen, lagt informasjon, your meeting is tomorrow, opp for virkeligheten.
Noe av dette er jo det som finnes nesten i dag, da. Touchskjermer og så videre. Det er noen stykker herfra også. Men dette i motsetning til den Apple-videoen er her helt realistisk. Da. Dette er det som du kan regne med kommer. Problemet er at det kommer nok saktere enn vi tror. Mye. Hva skal vi si om den? Altså det er klart det er ingenting her som ikke er mulig å få til. Det som er forskjellen mellom vår verden og det her, det er bedre skjermer, bedre oppløsning og så videre. Altså jeg sitter med sånne Lync-videokonferanser. Sånn du har en liten PC-skjerm, det er dårlig oppløsning, du hører ikke hva de sier i andre enden. Det er et stykke til før vi får den kvaliteten. Det krever en ganske stor båndbredde, mer enn det vi har nå for å takle. Men det er klart at det her er ting som er på gang. Det var noen andre nedover her, så litt... denne her synes jeg var litt vittig. Denne her er gammel da. Well, you can't, can you? You just have to wait. But
Supposing the telephone could provide vision as well as sound, then he could see her now. Wouldn't that be better? Yes, marvellous. But whether we should always want vision or not, what kind of facilities can we expect in the next generation? Worldwide communication, of course. Hello, Bill. This is Henry. Who did you say? Henry. I'm calling from London. Gee, that's a pleasant surprise. How are things in your part of the world? Well, it's a dark, wet morning here. I suppose you've been basking in the sun all day. And when we want it, you phone in colour, using digital transmission by pulse code modulation right into the customer's premises. Well, let's have a look at you, Bill. Right, Henry, thank you for coming up. It's good to see you, Henry. You're certainly looking fit. How's Betty, Bill? She's right here now. Come over here, Betty, and say hello to Henry. Hello, Henry. Long time no see. Documents like this are transmitted in accurate detail by a slow scan, high definition process. I'd like to take a copy of that. Yes, I think you should. Printer. The suffuses the screen with ultraviolet light and imprints the copy on the photosensitive paper. Given all these facilities, the businessman will scarcely need to go to his office at all. He can do all his work in the comfort of his own home. Comfort of his own. De forsøker å være litt morsomme her. Denne var, hvor var den fra, 1969? Denne her fra 1960-tallet, ja. Og så en tidlig internettforestilling. Det er mye å lære av sånne gamle, for du ser, en ting feil, det er alt for mye vekt på teknologien, sant? De har ideene, men de bommer på akkurat teknologien. Hva slags type teknologi du har. Yes, nei, det var ikke så urealistisk den. Vi ser på den og The Sun's in... Sharing information on the internet is profoundly changing how we communicate. In the near future, using the internet will be as common as using telephone service. Nei, det var den. Det er den vi skal kjøre. In some cases, I suspect we'll hardly even notice... Altså, vi skal stoppe den. To give you an idea of how different things may be... Use information space. Answer. Good morning, Julie. We're trying to reach you. How are things in Detroit? Oh, Adrian, we've got trouble. What's wrong? O'Connor. He sent a memo to the executive committee saying our car was going to be late, so his should ship first. Getting a bit anxious about his bonus, I see. And Reg called a special meeting this afternoon. What?
lives in L.A. He is. So, you'll get to whisper in his ear why you've slipped our production schedule 3 weeks. Look, Julia, I didn't slip anything. Kiev had to enlarge the fuel cell. I'm sorry. I am just so... Anyway, the production problem is solved. What? What did... Bless you. Bless you, Adrian. That's great news. I pasted in the solution on page 26 of your report. But you know, now that I come to look at it, you may want it over here instead. Jeg gir deg ikke å se på bilder, men det ser de snakker om bildetelefoner og andre ting. Det her ligger på den her ja, dere har linken i på den her ligger nå. Skal vi ta en pause, og så skal vi se litt på Continuous Online i neste time. Og da tar vi pause til 10:30. Vi skal skru av denne her.